Welcome tilbake til Tilifjorden Golf Club. Jeg heter Paul Blakey. Jeg skal gå gjennom chipping med dere. Okay, det største feil jeg ser med golfere er at de bruker for mye håndledd. Og da chipper de og får en krekk mellom venstre arm og kølleskaft. Hva jeg ønsker å se når du avslutter i svingen, er at du beholder en rett linje mellom venstre arm og kølleskaft. Da blir det ikke noe håndleddbruk. Vrid hofte og styre kølla. Så vi beholder den linjen da, og vi roterer hofter. Hva jeg vil ikke se, er at når du svinger gjennom, at hofter blir igjen, og den knekker den veien.